Kjære alle flotte medarbeidere. Snart er det min siste dag som administrerende direktør på St. Olav. Og for meg er det umulig å forsvinne uten at jeg kan få takke dere alle sammen, alle 12.000. Dere har vært en stor del av livet mitt i 5,5 år, og jeg har gledet meg til å gå på jobb hver eneste dag. Ja, det er faktisk sånn at det er ganger jeg aldri har vært så lykkelig på jobb som nettopp hos dere. Og man kan jo lure på hvordan det har seg i alt det vi har stått i sammen de siste årene. Men det er nettopp ordet sammen som er svaret på det. Det er dere som er St. Olav. Det er dere pasientene møter hver eneste dag, og det er de vi er til for. Og dere strekker dere langt, uansett hva dere står i, for at pasientene skal ha det bra. Altid. Og det er dere som har gjort at vi har klart å stå i de utfordringene vi har hatt lagt bak oss. Jeg vil særlig derfor takke de som har påtatt seg å representere dere. Uten de tillitsvalgte og verneombudene, og det samarbeidet vi har hatt, og den støtten jeg har hatt fra dere, så hadde jeg aldri klart å lede dette sykehuset. Og på samme måte så vil jeg takke alle dere som har påtatt dere lederansvar. Takk for den kollegiale støtten og samarbeidet vi har hatt. Og så vil jeg særlig peke på seksjonslederne, som kanskje har den aller tøffeste jobben. Det å være mellomleder er ofte enda vanskeligere enn å være toppleder. Jeg er ikke bekymret for St. Olav. St. Olav vil fortsette å være i front, nettopp takket være dere. Førsteinntrykket da jeg kom hit i 2018 har bare styrket seg gjennom disse årene. Her er det en kultur for nytenkning og innovasjon, og det er nettopp det som har gjort at vi har klart oss så bra gjennom utfordringene, og at St. Olav vil fortsette å være i front. Jeg går av etter eget ønske. Og noen lurer kanskje på hvor det blir av meg. En ting er sikkert. Jeg kan ikke stoppe helt opp. Det tror jeg rett og slett blir for utfordrende for de rundt meg. For det første så skal jeg stå til disposisjon for den nye administrerende direktør ut året. I tillegg så blir det litt styreverv og andre oppdrag. For jeg har lært så mye av dere og av den tiden jeg har vært her på St. Olav. Og det ønsker jeg å bruke. Så er det jo sånn at denne jobben har vært temmelig altoppslukende. Og jeg ser frem til mer tid med venner og familie og ikke minst barnebarn. Men én ting er helt sikkert. Jeg kommer aldri til å forlate St. Olav helt. Jeg vil følge dere fra sidelinjen med varme tanker.